Hei, mitt navn er Maria. Jeg kom fra Somalia. Jeg bor i Grimstad. Jeg kom til Norge i 2010 sammen med sønnen min. Han ble født i 2009 i november. Barnebarn tok barna mine i 2010. Og jeg har kjempet veldig lenge. Nesten snart 15 år. Jeg vant 2 ganger i menneskedomstolen i Frankrike i 2019 og 2020. Og ennå har jeg ingenting. Jeg har ikke sett han. Jeg har ikke hilset han. Jeg vet ikke om han lever. Jeg vet ikke om han er frisk. Og jeg savnet han veldig godt. Jeg har veldig lyst å se han og gi en klem og se om han er frisk eller om han er eller om han lever. Jeg har prøvd å snakke med eller å ta kontakt med barnevernet mange ganger. Siden jeg vant 2 ganger i menneskedomstolen til nå 2025. Jeg vant i 2019 og 2020 i menneskedomstolen i Frankrike. 2 ganger. I mange ganger har jeg tatt kontakt med barnevernet, og ennå har jeg ikke fått noen ting. Mange tror at jeg har fått barna mine tilbake, og mange tror at jeg har søkt han eller sett han. Nei, stemmer ikke. Siste gang jeg har sett barna mine er 2016. Ennå har jeg ikke sett. Ennå har jeg ikke fått beskjed at han er frisk, om han er lever. Og jeg bekymrer veldig mye. Jeg kan ikke leve godt uten min barn. Jeg har veldig lyst til å få hjelp. Jeg vil gjerne ha hjelp. Jeg vil gjerne ha alt hjelp dere kan til å vinne igjen, til å se mine barn. Sønnen min, han er nå snart 15 år. Han ble byttet navn. Mohammed, han heter før Mohammed, men nå han heter Isak. Han ble byttet religion, muslim til kristen. Mitt navn ble byttet. Nå er jeg ikke mor lenger hos han. Han ble adoptert bort uten min. Jeg har ikke signert noe papir. Jeg har ikke lyst til at han blir adoptert. Jeg trenger virkelig hjelp til å kjempe den saken, for jeg har kjempet nesten 15 år uten hjelp. Takk skal du ha. حجاي ماتي حسوخ ذي حال الدين حلمان واي حياة ذي حنون جحيل الناس يسو حكاري
حلمان